så da på denne distansen under prøveål, da ble det kjør på slutten, og Martin Jonsrud Sundby har trent for å gå dobbeldans i disse bratte motbakkene. Han gikk fint på ski der, og var trøkk i skiva. Han treffer så vanvittig godt på dobbeldansen. Han er råsterk. Gjennomsterk i skøytebevegelsen, og det er det som gjelder. Ikke bare teknikken, du må være fysisk, teknisk sterk for å holde over tid. Stått i timesvis på tredjemølle på Olympiatoppen og terpet på dette. Ja, det er en god følelse jeg har inni meg nå. Det er mye hardt arbeid som har gitt seg betalt, i hvert fall i en konkurranse her i verdenscupen, og det er utrolig fornøyd. Det er litt sånn Teichmann på sitt beste. Ja, helt enig. Av dagens mann, Martin Jonsrud Sundby. Røthe tar sølv, eller blir det Martin Jonsrud Sundby? Det blir to norske medaljer. Røthe foran Jonsrud Sundby for et løp i år. Så blir det bitte fjern. Til Lenko da, den er farlig for Martin. Kjører voldsomt her, Martin. Han mobiliserer alt det han har. Men russerne er foreløpig. Det skal med Martin Jonsrud Sundby. Men så slipper Willis Hadi løs. Er det nok? Kommer han tidlig nok? Eller klarer Martin? Ja da! Martin vinner! Martin får bruk for alle triks han kan i den mentale læreboka her, for at dette blir tøft hele veien opp. Han har det ikke godt. Det er smerte i hele kroppen akkurat nå. Det er monsterbakken i rødt, hvitt og blått. Det er Norges dag, og Martin Jonsrud Sundby krysser målstreken så utslitt, så glad, for han er mesteren av Tour de Ski. Fantastisk seier for Martin Jonsrud Sundby, som hadde en tøff, tøff dag i bakken. Det er en fantastisk følelse, sånn helt innerst i sjela, egentlig. Det er forferdelig mye hardt arbeid som ligger bak, og ja, mye følelser.